not brandy. I'm just stunting on my ex bitch. I'm just flexing on my ex bitch. Hold up. Yo lads, hva skjer? Vi må til en liten kjapp informasjonsvideo på min kanal. Og som så i starten tid på videoen nå, så har vi i Pupinga faktisk åpnet søknaden. Vi åpner søknader for de som ønsker å søke i klanen, og vi søker da etter 5-7 toppspillere. Du har lov til å søke eller hvis du ikke føler deg en toppspiller, men vi kommer til å ta inn 5-7 toppspillere. Så som du ser øverst her på klantrøven vår, den finner du med å søke til Pupinga her, så har vi da en søknadsmal. Du kopierer den her, du svarer så godt du kan på de spørsmålene, og du sender den inn helt nederst på siden her. Etter å ha gjort det, så da har du søkt, da har du bare ventet, du kan gjerne ta noen dager før du får svar, men hvis du føler at du ikke får svar, så tar du og sender en PM til meg. Uansett, er du da en toppspiller på Papyrus eller Gomme, en norsk toppspiller, så har du mulighet til å søke inn her. Hvis jeg har hatt noen beef med deg før, hvis jeg har kranglet med deg før, det har vært noe sånn, altså du har vært ankid, altså bare sånne ting, det spiller ingen rolle. Om du har hacket før, spiller ingen rolle, så lenge du velger å være legit nå, og du velger jo også å tilgi oss for det vi har gjort, og vi tilgir uansett deg fra uansett hva, nå og her, så ønsker vi at du søker inn. Om du er liksom bekymret for at, nei, dere kommer til å avslå meg fordi dere ikke liker meg, nei, vi kommer ikke til å avslå for det, vi kommer til å avslå deg for en ordentlig grunn hvis de skal avslå deg. Så folkens, er dere en toppspiller, så når du ønsker å søke på en gang, så kan dere søke nå, dere må gjøre det på tråden her, ikke spam søknaden, da kommer vi ikke til å svare, send en søknad, så venter dere på svar, tar det mer enn 1-2 dager, eller tar det mer enn 2 dager, så sender du meg en PM med søknaden. Så enkelt er det. Ellers folkens, så må det være viktig at dere har tilgang til Discord og Teamspeak for å komme inn, og at dere må ha en alt-bruker. Så folkens, dette var det, har du lyst til å joine på en gang, så gjerne søk nå, så snakkes vi i neste video folkens, peace out. Brother, it's caught in the crossfire.